Siden
da har han jobbet steinhardt. Og om en liten uke er det premiere. Siden han var 7 år har han vært skuespiller i forskjellige musikal- og teateroppsetninger. Så er det en flue som jeg hadde i Oldefist. Og så var det med til Blomstrøpet. Men ingen roller har krevet mer. For karakteren Billy Elliots store drøm er å bli profesjonell danser. I musikalen må han beherske stepping, sang, klassisk ballett, akrobatikk og moderne dans og skuespill. Det er jo veldig gøy, for jeg hører jo ofte at det er ikke mange som kan synge, danse og spille teater. Så det er jo litt gøy å tenke på, da. At ikke alle de store skuespillerne kan danse og synge og hjelpe, da. Så da er det fint, sånn når jeg blir eldre, så kan jeg liksom alle tre tingene.